og velkommen tilbake. Dette her er den siste episoden, så hvis du ikke har bestemt deg ennå, så bør du følge nøye med denne episoden. Vi har vært på Stand, og nå skal vi til Nordahl Grieg videregående skole. Hvilken skole går du på? Jeg går på Nordahl Grieg videregående skole. Vet du hva snittet er på denne skolen? Det vet jeg faktisk ikke, men det skal ikke være så jævlig høyt. Snakk om 4,1 kanskje. Tipper deg da. Tror du dette påvirker kvaliteten på skolen? At snittet er det det er? Det påvirker miljøet. Ikke... Det påvirker, men ja, det påvirker faktisk. Det gjør det. Ja, men om miljøet, synes du det er bra? Liker du miljøet på skolen? Det er splittet. Det, vi har MK på den siden, vi har Stuss på den siden, så ja, det påvirker, men det funker helt fint. Vet du hvilke linjer som er på skolen? Vi har helse, helse med studiespesialiserende, vi har MK, vi har vanlig studiespesialiserende, og vi hadde IT før, men det er vekk nå. Hvilke valgte du? Hvilken valgte du? På IT. Har fraværsgrensen hatt noe påvirkning på folkene her, synes du? Ja, det har det. Alle har vært stresset, men jeg synes på fraværsgrensen har funket veldig bra. Med tanke på, ja, de hater skolen og sånt, men med tanke på at hvis de faktisk ikke kommer, så får de konsekvenser. Og de gjør sånt, de må stille opp. Så jeg synes den har funket, så den gjør, den påvirker. Er det noe som gjør skolen spesielt, sånn andeles for andre skoler? Hvorfor burde man velge Nordahl Grieg? Det som er forskjell med denne skolen og de andre, det er at denne er den mest teknologiske skolen. Vi har mest av IT-utstyr, og vi prøver å gjøre alt gjennom maskiner i stedet for papir. Er det noe mer du har lyst til å fortelle om skolen? Altså, skolen er ganske grei generelt. Vi har kantine, vi har gymsal, vi har... På onsdager så er det åpent gamingrom etter skoletid. Så de som liker å game, det funker helt fett. Men ellers nei. Tusen takk for intervjuet. Hvilken skole går du på? Jeg går på Nordahl Grieg. Vet du hva snittet er på denne skolen? Sikkert 4 eller under 4, tenker jeg. Tror du snittet påvirker kvaliteten på skolen på noen måte? Det gjør jo sikkert det. Hvis alle har dårlig snitt, så blir det, og folk gir faen i skole, så blir det litt sånn late omgivelser på skolen. Hva med miljøet da? Synes du det er bra eller dårlig miljø? Synes det er... Alle skoler har jo litt opp og ned, men jeg synes vår klasse har ganske godt miljø. Det er en del linjer her, men vet du hvilke typer linjer det er? Vi har helse, media og studie. Hvilke valgte du? Jeg valgte medie og kommunikasjon. Fraværsgrensen, har den hatt noen påvirkning på elevene som går på denne skolen? Det blir jo litt sånn mer at du må være igjen på skolen da. At du kanskje bare går sånn som man er vant til. Og man får konsekvenser hvis man går igjen. Er det noen som gjør denne skolen spesiell? Nei, jeg synes det. Jeg går her bare på grunn av folkene. Jeg er så jævlig glad i det, så... Er det noe mer du har lyst til å fortelle om skolen? Jævlig dyr kantine. Ja, nei, focaccia koster 5 kroner på kantinen. Tusen takk for intervjuet. Vær så god.